Hva heter dere? Jeg heter Oliver, og hun heter Sara. Madeleine. Hvorfor er dere her i dag? For å sykle. Og ha det gøy. Mm. Har det vært gøy da hittil da? Ja. Hvorfor er du her i dag? Nei, altså, vi fant den banen her forrige helg, og så så vi at det var en konkurranse i dag, og da tenkte jeg det var ypperlig tiltak å gjøre i dag med de to småtassene. Så de var her syklet flere timer forrige gang, og det var kjempegøy. Har det vært mange her i dag? Ja, men det går veldig fort. Hva synes du om arrangementet her? Helt høl i huet. Det er å kaste bort flere mangfold dine tusen på å bygge opp noe som... Jeg vet ikke, jeg sykler veldig ofte rundt her, og det er vel, hvis det har vært 7-8 stykker her, så har det vært det meste, men sjelden mer enn en eller to. Og hva dette har kostet, og så ødelagt, ta 40 parkeringsplass, helt koko. Jeg vet ikke hvem som sitter og bestemmer dette, ja. Så du tror de har lykkes med dette lille stuntet? Ja, for oss er det virkelig sånn, de har snakket med her også, er veldig positive til det. Men jeg vet ikke hvor mye bestemt det har vært her i løpet av uka, det vet jeg ikke. Det burde være noe som fenger mange. Hva synes du om arrangementet? Nei, det var bra. Det er morsomt å se så mange som gidder å dra med seg sykkelen ut på en dag som det er. Har det kommet greit med besøk? Ja, det har vel egentlig det. Nå har jeg stått her litt sånn litt hele tiden. Så det er selvfølgelig i dag har det vært en del, og så kommer det noen innimellom. Det har vært hyggelig hittil? Stort sett hyggelig folk, ja.